vant Alison Felix foran Blessing og Kagbare, og i det første vant Muriel Aure. Så vi har de beste og raskeste sprinterne videre i de to første hitene. Så får vi se hvordan det går med Shelly-Ann Fraser-Pryce, som er Maria Riemien fra Ukraina, i dette feltet i bane 5. Klar for hit 3. Men Tokyo sølvmedaljen i London i fjor på 200 meter bak Alison Felix, og er kanskje interessert i en revansje på denne distansen i år, og hun leder suverent ut på oppløpssiden. Så er det Charonda Williams fra USA i rød drakt, og så kommer Maria Riemien fra Ukraina og tar den andre direkte plassen.